Our reading was out of control. My wife and I read every night. We even started reading to each other. So I tried Viagra, and my reading kind of went away. Vi har det overalt, vi. På kjøkken og på gjesterommet og på bad. Og. Det var faktisk det første Ingunn ville teste da vi flyttet inn. Ja, det er veldig viktig for meg. Vi er jo ikke akkurat ungdommer som holder på hele natta, men vi har stort behov. Ja, kanskje mer enn de fleste. Mm-hmm. Vi har faktisk testet bort i hagen hos dere. Ja, bare for å prøve ut da. Mm. Det funket der også. Hva sa du? Nei, siden vi er naboer da, så tenkte vi bare at vi skulle... Enn dere da? Hvordan er det der? Litt kaffe, kanskje? Ja. Sånn. Hey, kid. You got to get down. Come on. AmeriQuest Mortgage, proud sponsor of the NFL. เราเบื่อเธอละเลิกกันเถอะ We kidding เลิกกันเถอะโกหกนะที่บอกว่ามีเธอคนเดียวอ่ะเราโกหก My name พูดแล้วหอมตกลงเราเลิกกันนะทำไมอ่ะทำไมบ้าทำไมไม่เลิกทำไมเราเลิกกันเถอะMy mint, black mint, พูดแล้วหอม And there's your beautiful baby. Any day now. Really? You're eating Doritos? He's eating Doritos on my ultrasound. Do you see what I have to do? I know. Give me that.